Så var det 1B. Hvor mange måter kan vi trekke to baller fra fem hvis vi skal gjøre ordna trekninger uten tilbakelegging? Og det eneste forskjellen fra forrige oppgave er at da var det med tilbakelegging, og nå er det uten tilbakelegging. Og vi kan jo igjen tenke på det på samme måte som vi gjorde i forrige video. På den første trekninga så har vi fem muligheter. Og la oss da si at vi hadde trekt blå. Det betyr at ved neste valg så har vi kun fire muligheter igjen. Og 5 ganger 4, det er 20. Og formelen for det her, den er egentlig ganske grei. Det er n fakultet delt på n minus k fakultet. Og vi kan jo se på hva det egentlig betyr. Vi hadde n fakultet her, som betyr 5 fakultet, fordi det er 5 mulige valg. Eller 5 resultater. Og så 5 minus 2, fordi vi gjør to trekninger. Så det her ender opp som 5 ganger 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1. Delt på 5 minus 2 fakultet. 5 minus 2 det er jo 3, så vi deler på 3 fakultet. Så 3 ganger 2 ganger 1. Det vil si at vi deler bort de tre her. Og så har vi kun de to første i den rekka igjen. Og det var jo nøyaktig det vi var ute etter. Det var jo to valg. Så vi har igjen 5 ganger 4, som er lik 20. Det jeg kan nevne før vi avslutter videoen, det er jo at når vi har den geometriske rekka som er fakultet, for eksempel 5 ganger 4 ganger 3 ganger 2 ganger 1, og så er vi ute etter en måte å formulere det her på, når vi deler på en viss del av denne fakultetsrekka, som for eksempel når vi deler på 3 ganger 2 ganger 1, det er jo at når vi er ute etter kun de to første leddene, så kan vi godt skrive det her som 5, og så en parentes 2 som subskript her. Da er det nøyaktig det her vi mener. Vi mener altså de to første faktorene i den geometriske rekka. Så igjen så har vi en ny formel vi kunne skrevet det her på. Og det er selvfølgelig greit å dekke alle basene når vi først holder på med det. Så to strekker under svaret, og så er vi ferdige.